Bryterettede parøvelser, en idébank for trenere, instruktører og lærere. Som trener, instruktør eller lærer har du kanskje opplevd å gå tom for ideer. Eller du har kanskje hatt lyst til å prøve noe nytt. Nå har kompendiet med mange nye øvelser kommet. Bryterettede parøvelser og koordinasjon. Gjennom læring av teknikk i alle idretter er det ikke til å komme utenom koordinasjon og dens betydning ved teknikktrening. Koordinasjon kan defineres som evnen til å samordne kroppsbevegelser i forhold til hverandre og de gitte omgivelsene. Dette samspillet mellom nerve- og muskelsystemet utvikles gjennom modning, vekst og stimulering. Koordinasjon er grunnleggende for all videre læring av bevegelser. Under koordinasjon kan følgende emner nevnes: balanseevnen, rytmefølelse, reaksjonsevne, romorientering, øye-hånd- og øye-fot-koordinasjon, tilpasset kraftinnsats og evne til muskulær spenningsregulering. Les mer om koordinasjon her. Alle disse faktorene har som kjent sentral betydning for innlæring av teknikk i idretten. Finter og evnen til å antisipere, forutse, er viktig fordi overraskende situasjoner kan bli produsert av motstanderen i forskjellige situasjoner. Det er derfor viktig med utfordrende oppgaver og situasjoner. Det vil si et permanent søk for å stimulere til å nå den beste løsningen og valget av denne. Gjennom bryteleker og parøvelser kan en oppnå denne stimuleringen. Her er det viktig å se på leken som et middel og en metode for å hjelpe utøveren å mestre ferdigheter og kvaliteter som er påkrevd i forskjellige idretter. Denne e-boken tar sikte på å være en idébank i forhold til å utvikle de grovkoordinative kvalitetene og fysiske forutsetninger hos barn, ungdom og voksne. Den vil være spesielt godt egnet for barn, ungdom i alderen 6-20 år, men også for andre alderstrinn, både som variasjon i treningen og som grovkoordinativ trening. Lykke til!